President, beredskap blir viktigere, og det står ikke bra til. Det vet vi som sitter i kontrollkomiteen. Men Riksrevisjons rapport om objektsikring, den er konfidensiell, og regjeringen vil ikke avgradere det. Sånn at Stortinget plenum kjenner derfor ikke realiteten i svikten av objektsikringen. Det gjelder militære nøkkelobjekter som er viktige, og det gjelder ikke minst sivile nøkkelobjekter knyttet til elektrisitet, kommunikasjonsforhold, som er helt avgjørende for at samfunnet skal fungere. Senterpartiet mener at vi må øke tryggheten til folk, og nøkkelobjektene må sikres. Mitt spørsmål er, president, vil statsministeren sikre at Forsvaret peker ut nødvendige sivile nøkkelobjekter, samt gjør Heimevernet i stand til å sikre og beskytte disse nøkkelobjektene? Statsminister Solberg. President, jeg er helt enig i representantens postulat om at viktige objekter skal sikres. Og det er grunnen til at vi blant annet har laget en ny forsøk til en ny sikkerhetslov som kommer til Stortinget for å sikre at vi får til gode sikringsmetoder også i sivil sektor på objekter som er viktige. Sikring kan skje på flere måter. Det kan skje mellom fysisk sikring gjennom heimevernsstyrker som skal være der i en krise og konflikt. Men kanskje den aller viktigste sikringen i et nytt og sårbart samfunn er at vi sikrer det gjennom å ha god cybersikkerhet. Det er der mange av truslene i dag dukker opp. Derfor gjør vi ting både knyttet til hvor vi oppbevarer objekter, hvordan vi håndterer det, andre sikkerhetsmekanismer, og vi sørger for at sivile sektorer som er kritiske har nok redundans til at, for du kan ikke for eksempel elektrisitetssystemet beregne at heimevernet skal sikre alle deler av dette. Du må også lage et robust nok system til at det kan holde i en krise eller en konflikt, og sørge for at det ikke er cybersårbarheter som vi har sett i andre land knyttet til det.